får det inn i 16. Får en ball og får skutt, og det en veldig god mulighet til Grorud Stilie her. Hulsen nummer 1, i det der kommer en lang polerop som blir litt ekke for Kristoffersen, som bommer på passning, og Busko Larsen setter inn 1-0! Og utleide Kristoffersen med en katastrofal feil. Preben Aas legger ut den, og så kommer de inn i lang sida, og god redning av Kamsvåg! Selnes på bakre, og der det fritt! Og det en fin, fin mulighet for Busko Larsen på hodet der. Vil få skutt her, og gjør det! Og den treffer nettveggen. Så ikke avskrive bortlaget her, for kommer de inn langs 16. Drar en, drar to, prøver de lengste, og så treffer den spillet på vei inn! Men Grorud kan slå kontra og får en luke av William Pozzo. Slår inn på første, og det meget bra gjort mot Preben Asp! Har du sett for en kontering av gjestene? Og så misser de ball, og skis av der, men våre ball, og så blir han bare dratt ned, men Grorud kommer fortsatt her. Skjer det mye, og det står 3-1! Skjer veldig mye den. Slås inn. Og det straffe det. Straffe. Lauksan blir felt. Dommer Ty Pedersen. I mål. Hansen legger inn igjen. Og en kjemperedning av Garekål. Larsen nepper den inn til Ben Johansen, og den går gjennom hele! Den ikke inne! Nytt innlegg! Pedersen så klar, men Busko Larsen hopper over. Pedersen! Så plukker de ball, og så dummer de seg ut, men ny mulighet. Og Kvarekål, de har slått den over. Nå skjer det så mye. Inn i feltet mot Dyrekorn. Han legger fint skogmål. Skyter i mål! Veldig foran mål her. Og den holder nesten på dårlig mål, den. Den blir faktisk redda på strek. Og den heddes ut i første omgang. Slås inn igjen! Lauksan!